Hei! Mitt navn Siv Lene Gangenes Skar. Jeg jobber som forsker på NIBIO. Og mitt kontor i Grimstad, NIBIO Landvik i Grimstad. Og her har vi et aquaponic-anlegg som vi forsker i. Et aquaponic-anlegg består av planter og fisk i samme system. Altså fiskevannet går inn i en plantedel. Fisken bak, i de blå. Vannet derifra går inn til plantene. Kan vise dere. God salat for noen uker. Røttene for næring, egentlig fra fiskefôret som blir gitt til fisken. For å vise enda mer, så står de altså sånn. I et aquaponic-anlegg og akvakulturanlegg så trenger man et biofilter med bakterier. Det er for å bryte ned ammoniak, ned til nitritt og til nitrat. Plantene tar opp en del nitrat. Helst vil vi at de tar opp alt og sender rent vann tilbake til fisken. I forhold til næringsstoffer så prøver vi å ikke tilføre så mye ekstra. Vi prøver heller å finne hva slags type planter som klarer å takle det næringsnivået som de har og som de får gjennom fiskefôret. I vårt aquaponic-anlegg så prøver vi å finne ut av hvor mye planter kan du ha i forhold til hvor mye fisk du har i anlegget. Det er utrolig viktig at du har en balanse. Antall plantekvadratmeter i forhold til kilo fiskefôr. Mange ting å tenke på. For å finne ut av hvilke planter som egner seg best i et sånt anlegg, så må man se på temperaturkravet til fiskene. I vårt anlegg så bruker vi to fisk i dag, som brunørret. Den villfanget egentlig fra Otra i Setesdal, en lokal fisk. Og bleke, som en historisk laksefisk, også fra Byglandsfjord. Ja. Plantevalget i vårt aquaponic-anlegg har vært i forhold til en vanntemperatur på rundt 16 grader. Salaten er også fint, men vi ønsker å se på flere muligheter. Vi har prøvd oss på basilikum, vi har prøvd oss på malabarspinat, vi har prøvd oss på pak choi, mitsuna og mange av disse asiatiske grønnsakene som raskt voksende. Vi har begynt å ta inn noen ville vekster inn i et anlegg fordi en del av disse røttene interessante for industrien når det gjelder å lage alkoholholdige drikker.